episode 319, som skal handle om kvartalsevaluering. Men det er så dårlig, Hedda, at jeg tenkte jeg skulle dele med deg at det er faktisk ikke ti av de som er det mest verdifulle. Og hvis du ikke tar vare på det her, så forblir du blakk. Og det er rett og slett en evaluering som jeg vil at du skal ta med deg, sånn at du kan justere du også. Jeg har gått gjennom et av de mest fantastiske kvartalene i mitt liv. Lærerik på alle mulige måter. Og med en god evaluering så vil det gi resultater også. For selv om vi, det vi måler, gikk rett skeis du, du skal få høre det, mener jeg, at vi faktisk ligger 27 bak forventa inntekt. Vi ligger langt foran på, på kostnadene, men 40 på lister og vekst på sosiale medier. Så lønnsomheten vår er bra, men vi ligger bak det vi ønsker for året i forventa inntekt, og 40 både på vekst på sosiale medier og lista vår. Så hvordan kan det være da det aller, aller beste kvartalet jeg kan huske? Det er fordi at de evalueringsrutinene er

Og hvilke spørsmål du bør stiller deg. Og jeg har hele tida eh, hatt den boka foran meg i dette kvartalet og, vært, eh, og målt det som jeg vil ha resultater på. Og eh, det jeg tenkte jeg skulle dele med deg, da, er jo dette med eh, hva, hvilke områder som har gått opp og ned, og hvilke justeringer jeg gjør, sånn at du kan kanskje ta med deg de læringene jeg gjør, og ikke gjøre de samme tabbene vet ikke med deg, men Du bruker kanskje den coaching-paien hvor du ser på det hjulet livshjulet, kaller de det. Og Da ser du jo egentlig på de områdene som er viktigst i livet vårt. Jeg bruker også å se på hva er det som tar mest tid av dagen min. Og For meg så er det også de viktigste områdene. For sånn som yrket så bruker jeg åtte timer på jobb, åtte timer søvn, og så har jeg åtte timer til fritid og gøy og hobbyer og sånne ting. Så, så det betyr jo det at um, de områdene søvn og, og jobb for meg er ekstremt viktige. Det er to tredjedeler av livet mitt. Og så har jeg den, den delen som går i miscellaneous, som venner, familie, kjærlighet, spirituelle læringer og treninger og sånt. Så jeg satt altså av en hel dag til evalueringa. Og um, første og tredje kvartal er de to viktigste kvartalene for meg. Så det å henge etter... Mm, mm, mm. På første kvartal, som er det aller viktigste kvartalet Det er i utgangspunktet ikke så veldig bra. Det er, da jeg tjener mest penger. Det, det er ikke helt riktig. Kvartal, tredje kvartal er det som er mest inntektsgivende, mens første kvartal er nummer to. Og Det er ofte det, hvis du driver med annenkurs og medlemsportaler, og spesielt hvis du er en gründer eller trening eller den type, så er det da vi restarter. rett og slett. Mens når du går inn i andre kvartal, sånn som vi gjør nå, så er det mye mer eh, april. Og så etter det, så er det i hvert fall for oss som er på det norske markedet, så er det mye roligere mai helt til august. Så det er det viktigste kvartalet for meg. altså er tre Og en, og nå er vi ferdig med én og tallenes tale var jo langt bak mål. 27 på forventa inntekt. Vi var vel bare 15 på forventa lønnsomhet. Men 40 da bak på liste og forventa sosiale medier vekst, som da også resulterer i neste måneds um, inntjening. ikke sant? Så nådde jeg målene. Svaret var hell ned. Eh, tok jeg action da på inntektsgenererende oppgaver? Og det var der jeg så at jeg måtte være ærlig med meg sjøl og si bare nei. På sosiale medier, på podkast, på lanseringer og, og bygging av team så gjorde jeg ikke det jeg skulle gjøre. Jeg gjorde mye av det, men jeg ser hvor, det er enkelt å se hvor jeg, jeg missa, sånn at jeg kan justere. Men sånn, altså, Coaching-paien har jo også morsomme ting som opplevelser og mening og læringer og um, venner familie, kjærlighet og helse. Der skårer jeg mye høyere. Men det var én plass hvor jeg totalt bomma. Og um, det er vel der jeg gjorde den største tabben. Jeg skal komme tilbake til det. men... La meg gå gjennom januar, februar og mars med deg. Eh, og en av de fokusområdene jeg hadde i januar, var eh, restart ut av meg sjøl. Jeg kom opp i en sånn helsesituasjon hvor eh, vekta økte, eh, energien min gikk ned, så jeg valgte å ta en, en diett eh, som heter Sell the Reset. Eh, og det er fordi at vekta mi har veldig avhengig av hormoner. Så Det at jeg gikk opp i vekt eh, altså og glede i livet, har ingenting med hverandre å gjøre. Men det er en indikasjon på at, at jeg hadde menopause og var i, i den overgangsfasen. Eh, og da går også humøret mitt, Når hormonene er ute og kjører, så går også humøret mitt opp og ned. Og også eh, energien. Så jeg valgte å starte på en diett som heter celle reset. Har du lyst til å høre mer om det, så bare send meg en e-mail med at du vil gjerne høre mer om det. Jeg skal ikke gå inn i det. Men det gjorde at jeg eh, hadde Eh, lite sosial eh, omgang. Det var null alkohol. Jeg spiste begrensa, så jeg var ikke ute eh, blant folk. egentlig, For det er eh, for meg utfordrende å ha et veldig sosialt liv når jeg ikke kan ta et glass vin eller spise hva jeg vil. Så jeg valgte å ikke isolere meg, men ha fokus på helse. Så jeg trente, spiste lite, og det gjorde at jeg var proppfull av energi my goodness, Allerede fra 15. januar så var jeg high on life. Så da jeg da dro til eller evaluerte i januar, så jeg tenkte jeg bare Oh, my God! Jeg kjenner jeg får, jeg får en lykkefølelse bare av å tenke på det. for i, i februar så, Og det, det gjorde også at jeg lanserte, og det gikk veldig bra. Eh, fordi at jeg var på en høy, og jeg tror når du er på en høy, så, så går det også bra med, med inntekta. Februar, derimot, eh, da hadde jeg fri. Jeg hadde fire uker fri hvor jeg jobba fire timer i uka sånn cirka når jeg var på reise, og da fylte jeg opp læringskontoen min. og Gud, Jeg kan ikke få delt med deg hvor fantastisk den turen var. Det å møte venner som ikke jeg har sett på to og et halvt år, både i New York og i Phoenix og Scottsdale og rundt om i California, bare fylte opp kontoen, kontoen min på, på kjærlighet. Altså, venner- og kjærlighetskontoen min ble bare fylt opp. Derimot, mars så jeg, på den ene utdanninga mi, Brett Warke-utdanninga mi, så ble jeg syk. Og um, jeg starta vel litt for fort etter covid, og da um, trener jeg. Og det gikk rett og slett fire uker har det tatt nå før jeg begynte å komme meg. Så eh, det heldigvis så var jeg smart. Jeg fikk en e-mail av en kunde, Kristin. Eh, så sa hun at hun så at jeg hadde mista veden min. Vennen min forsvant. Eh, sa opp, Og så eh, sa hun at hun kunne hjelpe meg. Og det gjorde at vi fikk ansatt to fantastiske mennesker eh, som hun hjalp meg med å ansette, og fikk på plass prosessene. Så det at jeg fikk hjelp, det var bare wow. Selv om jeg visste det var kortsiktig, så var det bare holy smoke. Eh, det var dyrt, og det var kortsiktig, um, og det tok en del energi. Men det var så verdt det, fordi da fikk jeg på plass det som gjør andre kvartal så mye lettere. Og det er jo det du må se på. Av og til så må man gi opp litt kortsiktig glede for de langsiktige målene, og det var det jeg gjorde. Jeg med, vi, vi hadde et bra samarbeid på Kristin og jeg for å få på plass et team før neste sesong, og det var helt nødvendig. Jeg var ikke min beste versjon da, verken i februar og mars, for jeg var ikke til stede i businessen min. ikke sant? Og så ble jeg syk. Så det eh, Januar var høydepunktet etter, eh, etter 2021. Og så etter det så kjente jeg bare at energien min gikk bare ned. For for mye gøy. Altså bare venner, eh, kanskje litt for mye sosial omgang, eh, masse trening, masse eh, læring så, så dette er på det òg. Jeg tapte energien min. Eh, jeg satt, hadde energilekkasje, og jeg gjorde ikke noe med det. Men det jeg da gjorde, var da å få hjelp, som var noe av det beste. Og en av de tingene som jeg har lært mye av Brend altså, Jeg håper du følger han Brend Bushar. er bare en genial eh, Mentor. Han har lært meg hele tida det at når du står da i en ja, personlig utfordring så Dattera mi var syk, holdt på å stryke med av en akutt blindtarmbetennelse. Så det var januar, og så kom jeg ble jeg ekstremt syk nå i mars. Eh, hvor jeg fått astmaen min tilbake. Jeg kunne ikke, kom meg ikke ut av senga på ti dager, hvor jeg bare lå rett ut. Det gjorde at eh, du kan bli litt frustrert at det tar ting. spesielt altså, Når du mister helsa Det er no, en sånn indian proverb som sier that a healthy man has many wishes. Sick man has only one og Det vet du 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 også at når du ikke har helse, har helsa så ingenting og det er derfor jeg sa det at starta denne treninga med og, og, eller det det vel um, jeg med det at uh, det er faktisk ikke um, tiden din som er, er mest verdifull, det er hvor mye energi du har. For hvis du har en hel måned tilgjengelig, og du ligger rett ut i senga, for du har ikke energi til å gjøre noen ting, så har du ingenting. Og det er derfor eh, jeg tror det at det og energien min enda en gang så jeg det at det er det viktigste jeg må måle. Og energi får du da ut av søvn. Og da jeg ble syk, oppdaga jeg at søvna mi ble dårligere. Og jeg fikk hjelp av um, psykologen min til å håndtere den søvnutfordringa. Og av og til så er det enkleste best. my goodness, Jeg var i flere terapitimer, og vi håndterte ting som vi trodde lå bak. Og... Men så sa han til meg det at dette her er så enkelt, så start der nå. ok? Nå har ikke det funka, ikke det funka, ikke det funka. Men start med, med, med en, en app som heter Breath to Relax. Altså breathe, b-r-e-a-t-h-e. Et totalt relax. R-e-l-a-x. Jeg begynte å lytte på den, og vet du hva? Jeg har sovet åtte timer. Ikke i ett strekk, men når jeg våkner, så setter jeg bare på den. Det er 16 pust til søvn, hvor du bruker halvparten av tida di til å suge inn luft inn gjennom nesen og dobbelt så lang tid ut. Og det er en av de beste måtene han ga meg til å roe nervesystemet. Det er altså det mest effektive jeg har vært på for min energi i denne perioden. Og når du lader, så vil du også hyle deg selv. Og jeg så det at med en gang jeg begynte å sove bedre og roe nervesystemet, så begynte jeg også å sove bedre. Og ja så det var nummer én for meg. Gjør det jeg kan for, en, for søvn. Og det betydde det at jeg slutta å filme på kvelden, jeg slutta å lese krim, jeg begynte å meditere og ta notater og skrive i boka mi isteden. Og det hjalp meg en gang, for når jeg gikk rett fra Netflix til søvn, så sov jeg så dårlig. Når jeg gikk rett fra uh, Ja. En bok som jeg elsker å lese, Jack, um, reacher bøkene akkurat nå. Uh, det er vel 30 bøker jeg skal gjennom. Jeg elsker den um, Jack Reacher-bøkene. Og det er bare, um, ja, det er krim, da, å gå og legge deg med det er bare ikke bra. Og så er det dette med trening. Når man er syk, så skal man ikke starte for hardt. Så nå har jeg gått over til styrketrening, 20 minutters økte bare tre ganger i uka, og gåturer. Og som alltid mat. dette vet du, eh, Mat avgjør så mye hvilken energi. Så nå har jeg begynt med alarmer igjen. Jeg spiser kun mellom 12 og 18, og så har jeg på en alarm som ringer klokken kvart på 11. Gå og lag deg mat. Klokken kvart på 3. Gå og lag deg mat. Og klokken kvart på 6. Gå og lag deg mat. Og så har jeg en eh, faste imellom. Eh, så, så jeg tenker dette er så viktig. Og det er det jeg også gjør nå når jeg har evaluert, så har jeg funnet ut at det mentale Hallo, dette vet på deg og du. Men man må gå et steg dypere. Så det mentale er, hva, hvor er det jeg hadde lekkasjer? Ikke sant? Og det er jo et godt spørsmål på energien din, på det emosjonelle og det spirituelle. Hvor har du hatt lekkasjer? Og en av de lekkasjene jeg har hatt, er at jeg har stressa meg selv opp på å finne det riktige teamet nå, istedenfor å elske det teamet jeg har. Oh-la-la! Bare den lille justeringa der. Jeg har lagt 'elsk' på teamet mitt. My gosh! Du, vi har sånne gode møter nå. Der er så god stemning. Der er så mye latter. Alt har endra seg fordi at jeg har endra meg. Jeg har bare lagt 'elsk' på teamet mitt. Og på så jeg føler jeg gleder meg til hver eneste coaching. Hver gang jeg åpner scale-up-gruppa, så er jeg bare full av kjærlighet. Og det gjør at jeg elsker jobben mer. Så, så de, de små tingene som du må justere, er bare helt vanvittige. Og så er det, Dette har du sikkert lytta til mange mentorer som har sagt, men som jeg måtte igjen gå et, et lite nivå ned. Det var bare Ok, hvordan kan du ta takknemligheten din på et dypere nivå? Og Jeg har lest en bok som heter jeg må snu meg, meg. Den, heter, den heter Tony Robins, med Life Force. Det er virkelig en helsebok. No, ikke noe av de beste. For meg er den den beste helseboka jeg har lest? Tony Robins um, 'Life Force'. Den er enormt mange sider, men den er helt vanvittig bra. Så det jeg da um, lærte bl.a. igjen i den boka, er å ta takknemlighet til et dypere nivå. Og det betyr at når du står i sykdom, eller du står i en familiekrise, eller du står i en utfordring, så én, jeg vet alltid at det er tre løsninger på alt. og det har du sikkert hørt meg sagt mange ganger, Men, men det viktigste er å spørre meg sjøl når jeg står i det, hva skal jeg lære og vekker nysgjerrigheten min. Hva må endres? Hva er viktigst for meg? Hvordan kan dette forbedre livet mitt? og Jeg har stått i to sånn virkelig tøffe situasjoner med familien, som sikkert du har gjort i løpet av disse siste 90 dagene. Men det har vært to viktige episoder som har forma oss som familie. Og da spør jeg meg selv for hvem må jeg være nå? Eller hvem vil jeg være? fordi at hvis jeg går på autopiloten min når du står i livsutfordringer og spør deg selv da, hvorfor er dette viktig for meg, Eller, hvordan kan dette forbedre livet mitt, Eller, hvilke løsninger er det jeg ikke ser, eller hvem er det som kan hjelpe meg med dette, som allerede har vært gjennom dette, Så, og, og hvorfor? Hva kommer jeg til å være takknemlig for når dette er over? Og Det gjør noe det at takknemligheten min gikk på et dypere nivå. Så, bare det at jeg har en familie bare det, når, når det er tøft, og du står der og tenker bare, Oh, my God, jeg skulle ønske jeg kunne bytta familien min ut. Så tenker jeg bare my God, du har en familie. Så du må ned på det basic nivået og kjenne på den dype takknemligheten. Jeg kjenner blir bare rørt bare tenker på det. Altså, Jeg har verdens beste fra separerte mann. Oh, det vennskapet vi har, og den kjærligheten jeg har til han, og til det vi skap, skaper fremdeles De barna mine, de, de, de tingene de har lært meg altså, Det er bare å sette seg ned og skrive en bok om det. Og med en gang du får den takknemligheten, så får du mer i livet ditt av det du vil ha. For da, da har du fokus på det du vil ha. Og det er jo også på businessen min. Istedenfor å ha fokus på inntekter og gå ned, bare «Hm, 'Hvordan kan jeg justere det?' Eh, og begynne å se Jeg hadde Jeg må ærlig talt si det, at en av de tingene jeg savna første kvartal, er masterminden min, som jeg har hatt hvert år. Januar, februar, mars bruker å være de mest herlige månedene på mastermind. Jeg har ikke hatt det. Og da spurte jeg meg sjøl et bra spørsmål. Hvordan kan jeg få litt mastermind inn i hverdagen min? Og da tok jeg bare masemann-dag med de som hadde resultater på scale-up og sa si, hei, vil dere komme og fortelle historien deres? Og med hverandre. Og så møttes vi Ja, vi var til sammen elleve stykker som feira på den middagen. Syv av mine aller beste kunder, en av mine beste samarbeidspartnere akkurat nå, ikke minst teamet Henrik var der Så det var bare en, en fantastisk kveld, en hel dag. Som var bare nydelig. Så, så, så ha fokus på det du vil ha, og spør deg sjøl hvordan kan jeg få det inn i livet mitt nå. Jeg visste jeg skulle ikke inn i en lansering på Mastermind, men jeg spør ok, det er tre løsninger på alt. Hvordan kan jeg gjøre, få litt ut av det? Og det bare gjorde alt. Så elsk på drømmekunden. Elsk på, på, på teamet. Og jeg tenker jo det, at det å ha fokus på de tre action hver eneste dag Um, jeg vil også nå ta med meg at når du tar en måned fri, og ikke gjør de tre små action, så vil du må justere målene dine. Og det var det jeg ikke gjorde. Jeg jeg tenkte det at jeg måtte jeg kunne ta en, en måned fri og ha eh, ikke nedgang. Og det går, men da måtte jeg ha et team på plass. Nå har jeg et fokus på drømmetimet mitt, har fokus på det jeg har, og ikke det jeg ikke har. Og holy smoke, det har bare endra alt. Så min læring, det er ikke tida mi som er mest verdifull, det er energien min, og jeg har en evaluering hver eneste dag. Og fremdeles er jeg ikke oppe der jeg skal være. Men jeg har fokus på hva jeg kan gjøre i morgen, hva er tre ting jeg kan gjøre i morgen til å da justere. Og så har jeg fokus hver eneste dag på hva tre business-action jeg har. Så nå er det fokus på seks ting. Det er kanskje litt mye, for å være helt ærlig. men du har jo, du har jo masse masse tid. Så for eksempel nå um, denne uka så har jeg hatt fokus på å sove åtte timer for energien min. Jeg har fokus på å drikke to liter vann og jeg har hatt fokus på å meditere. Og det betyr det at energien min er gått opp et lite hakk hver eneste dag. Og helsa mi straks tilbake til der den skal være. Og på jobben har jeg fokus på inntektsbringende oppgaver. Tre stykker hver eneste dag, og når du gjør det i fem dager, så har du 15 ting som skaper inntekt. Og da begynner businessen din også å merke det veldig fort. Gjør du det i 90 dager, Holy smoke, du får betaling for det! Så det er det jeg hadde til deg. Jeg har bare lyst til å dele det at evaluering is everything, sånn at du kan justere. Jeg har tatt bort det som har vært um, inntekts, um, nei, unnskyld, energitappende oppgaver. Uh, det betyr um, Den største justeringa jeg gjør, er at jeg har solgt min, eller holdt på å selge leiligheta mi i Oslo fordi at den tok bare for mye energi. Nå skal jeg være borte et halvt år. Jeg skal ikke, det jeg bruker mest min leilighet til, det ene er å kjøre Mastermind eh, og møter kunder. Og jeg gjør det mindre nå, siden jeg ikke har Mastermind i Oslo. Så, så, så jeg sa bare ok, du kan selge leiligheten, eller leie den ut, eller begge deler. Um, så jeg har jeg lagt den ut for salg nå, Uh, og fant ut til at så kjøper du en til når neste mastermind starter. Sånn at jeg har da seks-syv måneder som er igjen året hvor jeg ikke har en leilighet. og så kommer jeg bare hjem. For mange så er det mer energitapende å flytte hit og dit. Det er ikke det for meg. Jeg elsker det. Så jeg elsker nye hjem. Jeg elsker å dekorere. Så jeg fant ut til at for meg så var det å leie den ut. Og, eller den. og så får vi se hva det blir. Jeg har ikke avgjort det ennå. Jeg har lagt den ut for salg, og så får vi se. og Hvis ikke, så bare leier jeg den ut. Så det var en av de store tingene jeg gjorde. Og så fant jeg ut at energigivende ting det var å være mer i USA. Jeg elsker å være der borte. Og så da leier jeg meg inn en måned i Florida og en måned i California, og så bor jeg borte i to måneder i år. Og, per, og, og så bor jeg resten her nede i Frankrike, og så tar jeg en uke i Norge hver, hvert kvartal, eh, hver måned eller hvert kvartal. Men da lager jeg andre løsninger på bostedet. Så det er det sånn jeg har gjort av justeringer, og det er neppe det du skal gjøre. Men det jeg tenkte jeg jeg bare dele med deg, at du må gjøre det på din måte. Men hvis du stiller deg gode spørsmål hva tok energien min? Hvor hadde jeg lekkasje? Hvor, hvor hadde du bare en firehouse? Hva heter den brannslangende energi som gikk ut? Og når jeg målte dagene mine, så sa jeg bare det styrer med den leiligheten at den er tom, og at jeg føler det at jeg må spørre Maria om å vanne blomstene mine, og styre med det der, jeg vil ikke ha det lenger. Jeg ville ha at noen bor der og er happy der. Og så fant jeg ut at det som ga meg energi, det var å henge med venner. Så jeg ville da bo en, en uke. Eh, eller unnskyld, en måned eh, i, eh, i juli og en måned i oktober i USA, sånn at jeg får mer ut av vennskapenergi inn. Så da var jeg så bare det at oly smoke, dette er bare små justeringer skal til for at jeg får det beste kvartalet noen gang. Og da bruker jeg jo igjen det jeg anbefaler deg. Hvis du ikke vet hvordan coaching-pien ser ut, så, så gå inn og se på den, eh, google Livshjulet. Og da vil se, ok, hvor var jeg i poeng? Venner, familie. og så kan du kanskje si det at gry kjærligheten. Jeg hadde veldig god rating på kjærlighet i år, både på kjæreste, familie og venner. Jeg som ikke har kjæreste engang, men det var fordi at jeg er så happy å være uten kjæreste nå. Det, altså, det er ikke bestandig du skal ha kjæreste i livet ditt. Så jeg reita meg selv som ni. Jeg har vært der med venner, med familien min. Og jeg er happy at jeg ikke har kjæreste akkurat nå. Så jeg reita det ni av ti. Opplevelser var ni av ti. Meninga på jobben måtte jeg gjøre noe med. Den var syv. For jeg vil være på ti. Det spirituelle, jeg måtte gjøre noe med det. Jeg var på seks. Jeg ville opp til ti. Og, så jeg justerte og så hele tida og sa OK, hvordan kunne jeg justere? Og i mars, når helsa mi gikk ned og må hjem, og jeg endte opp på to i helse Gjett hva som ble fokus? Det er Helse er energi. Og så er det Jobben min var seks, og nå skal den opp til ti. Justere, justere, justere. Så Det er så viktig at du måler de resultatene du vil ha, og så ha action. For meg har energi Helse og, og, og businessen min Altså businessen er halve livet mitt. De åtte timene på jobb må være bra. De åtte timene i senga må være bra. Søvn er så viktig. Og resten av de åtte timene skal være for å fylle opp energien min. Og jobben min, det var noen ting som ikke funka, men det var mest inni hodet mitt. Jeg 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 hadde fokus på, jeg må en time, jeg må en time, jeg må ha ha team, team, I stedet for å si bare Oh my God, hva har du allerede? Vi mangler fremdeles to stykker på teamet. Jeg skal eh, ha en på sosiale medier, og jeg skal ha en kundeansvarlig som kommer inn. Men jeg må se på det jeg har, og så vil det tiltrekke seg de to. Og vi skal ha masse intervjuer på, på begge stillingene eh, denne uka. Så det kommer. Istedenfor å være rasende Ikke rasende, men du skjønner. jeg leier meg for det man ikke har. Så er det så viktig å se på hva du har. Jeg jobber Alt dette her ligger i 90-dagersplanen. Så hvis du ikke jobber etter 90-dagersplanen altså, Dette er det mest verdifulle jeg har i businessen min. det er Den 90-dagersplanen. Den jobber etter hele tida. Det er det som har bygd min mange millioners bedrift. Det er det som har gitt meg frihet til å ta en hel måned fri. Og så det gjør jeg hvert kvartal. Hør på meg. Det er ikke en hel måned, men jeg har en hel måned fri i februar i år. Jeg har... Uh, en hel måned fri i juli. Jeg har en hel måned fri i desember. Det er tre måneder hvor jeg er 100 fri. Og i oktober så blir jeg tatt uh, 14 dager. Så, så skal du ha den type frihet, så er det at du jobber strukturert for å få dit. Tenk på hva du kan gjøre i løpet av 90 dager hvis du gjør, det, uh, fokus, gjør kun de tingene som du har fokus på. Og, og, og som da det fokuset, hvilke mål du har, og når du lykkes i ett område, så vil det dryppe så mye ned til de andre områdene. Så eh, Jeg så en sånn intervju med han eh, eh, X-Space oh, En av verdens rikeste det er Han Tesla-fyren. Unnskyld, jeg glemte navnet hans. Hvor han sa det at han jobba dobbelt så mye som alle andre. Så derfor nådde han sine mål da. Um, I løpet av fire måneder, mens de fleste gjorde det på ett år. Jeg har ingen tru på det, å jobbe seg i hjel. Um, men dog så vil jeg si at i starten så er det jo mye jobbing. Men den jobbinga gir Altså, når du jobber, har positivt stress, som hun, en av kundene mine, Kristin Wehold, kaller det. Uh, når du jobber mye, og du elsker det du gjør, så gir det deg. Det gir deg masse. Så i en periode, kanskje 90 dager, at du setter både, både fritida di og jobbetida di, hvis du kan Eller bare fritida, så går du på den vanlige jobben. Men hva du gjør på den tida, har jo alt å si. Ikke sant? Så du kan nå de mest fantastiske tingene hvis du har fokus på det. Men hvis du har den attituden så sier jeg bare Å, Fabian, jeg må på den jobben jeg hater. Og så må jeg hjem, og så må jeg jobbe med den jobben jeg egentlig vil ha, og dette er tungt for deg så er det en energilekkasje. Kanskje du må gjøre som meg, da. Endre perspektivet ditt og si bare Wow, jeg er heldig som kan eh, jobbe på min vanlige jobb og få betaling til å betale regningene mine, og så kan jeg komme hjem og, betale, og bygge den vanlige businessen min. Så fokus på det du har, istedenfor det du ikke har. Um, så mitt fokus er nå eh, på time jeg har. Fordi kundene jeg har, og så skaper jeg enda mer av det som rocker. Og så er det å bygge energien min og helsa mi til nye høyder. Ålala, jeg gleder meg så til dette nye kvartalet. Jeg legger 90-dagersplanen nå. Gå inn på shownotesene, grysynding.no, blogg, og gå på episode 319. Eller så ligger det da både på Spotify og det ligger på iTunes, så du kan hvis det er der du lytter, så finner du da linken til grysynding.no 690 dager, hvor planen ligger. Lag deg en god plan. Lag deg en god plan og følg den med de action, og du skal se det at selv om du ikke nådde målene dine, så vil du være så fylt opp med mening, du vil være fylt opp med kjærlighet, du vil være fylt opp med energi, og det er jo det det handler om. For, det er ikke målene som er målet. Det er at du har det gøy på reisen. Og når du bruker 90-dagersplanen, og du evaluerer deg med, med kjærlighet istedenfor selvpisking, så er det at du ser etter læringen i den, hvor du har elska, og hvor du har fokusert på det som er bra Altså, Det har alt å si. Ok, jeg Håper du hører hvor forbarska! <laughs> Så fantastisk lykkelig jeg er for å være tilbake i Frankrike for å ha gjort noe justering for de læringene jeg har med. Og jeg vet det, at det får man også betalt i cash. Det det er er, ikke bare det som er, er, Og ikke minst energi. Det er de to områdene hvor jeg gikk i minus på Q1. Det energi og cash i forhold til det som var målene mine. Nå justerer jeg, og jeg vet den justeringa blir å resultere mer ut av det jeg vil ha mer ut av. Og så skal jeg passe på det at de andre områdene som er høy, fremdeles får oppmerksomhet. Husk at det du har fokus på, det får du mer ut av. Og Digger du disse episodene, og du elsker eh, Gründerkanalen like mye som Gründerkanalen elsker deg, så ta og screenshot eh, dette og del med kundene dine, og tag meg, så jeg får takka deg. Denne episoden er ikke sponsa, men eh, når du deler den, så får vi flere følgere, og følgere så gir det flere lyttere til Grønne kanalen. Ha en strålende uke. Gjør din, gjør din evaluering. Gjør din evaluering, og så tar du og ser på hva er det du skal justere, sånn at du gjør ditt beste kvartal noensinne. For da må du se tilbake på hva er det som funker, hva det som ikke funker. Gjør mindre av det som ikke funker. Juster. Og gjør mer av det som funker. Juster. Det er alt vi kan gjøre. Justere, justere, justere Til vi når målene. Og hvis du da elsker den prosessen her, så får du mer ut å ta det. Husk å laste ned 90dagersplanen grishynding.no 90 dager. .no og byll den ut, sånn at du vet hvor du skal ha fokus de neste 90 dagene. Q2 er her!